Grazie, Doc. Hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Hjertelig takk. Jeg kommer fra Innseng, som var litt rolig nå. Tusen hjertelig takk for det første. Tusen takk for alle stemmene. Veldig hyggelig. Og tusen hjertelig takk for alle de gode ordene. Jeg vet ikke om det helt sunt å få så mange gode ord på en gang, men jeg kommer til å lagre litt på dem for det. Så takk for det. Og det siste halvannet året så har jeg vært i alle landets fylker. Og det som så fantastisk med å være tillitsvalgt i Senterpartiet, at uansett hvor du kommer, så det en tillitsvalgt. En lokallagsleder, en kommunestyrerepresentant, en eller annen som brenner for dette partiet. Om det i Sogn og Fjordane, om det i Trysil, eller om det i Bergen eller Rakkestad, så det alltid noen som jobber. Og skal jeg klare å få til denne lederjobben, så vi helt avhengig av hverandre. Jeg ser på det som å være, det å være leder i Senterpartiet, ser på som en laglederjobb. Og når jeg ble med nå, i 90, etter en gang, starten på 90-tallet, da var jeg ung. Yngre enn nå. Og så var jeg litt sær. Det må innrømmes. For de kameratene mine, de hadde Madonna på veggen. Og jeg hadde Anne Enger. Men det har blitt folk av meg også, tror jeg selv da. Men så, Geir ærta meg litt i sted, for han sa at jeg var så dårlig på sånne ordtak, og da må jeg jo svare på tiltalet. Vi har stjert et av mine ungdomsidolers ordtak. Eller sånn da var egentlig, hun hadde stjert Augustin sin, og så brukte Anne den, og nå har jeg begynt å bruke den. Og sånn håper jeg at jeg kan klare å være en leder. Så Geir, du får være dommer om jeg framfører dette riktig. For sånn som jeg pleier å si, vi må vise romslighet i det perifere, fasthet i det sentrale, og kjærlighet i alt. Og det som var, og så det så hyggelig, for at jeg ser også Johan sitter på bakerste benk, så det litt sånn jeg taler, at jeg tar tak i de som sitter på bakerste benk. Nå det Johan Jodd jeg snakker til. Og det som var så fantastisk med Anne og Johan, det var at de klarte å skape rom for politisk meningsmangfold, klarte å skape en bredde i bevegelsen, men samtidig være tydelig på det sentrale. Og skal jeg lykkes, så skal jeg vise dere den her? Hva det for noe? Kaffekopp. Nå skal jeg lansere kaffekopp-strategien. Punkt 1 i kaffekopp-strategien, hvis jeg skal lykkes. Hvis du har noe du har lyst på å snakke med en partifelle om, snakk med vedkommende. Gjerne over en kaffekopp. Og punkt 2 i kaffekoppstrategien, det at vi så mange tillitsvalgte rundt omkring i hele Norge. Og hvis våre medlemmer og tillitsvalgte tar seg en kaffekopp med naboen, begynner å diskutere litt, hva det som rører seg nå, hvilke saker de opptatt av, så kan vi få mange nye ideer og politiske saker inn til partiet. Og så det i hvert fall sånn for meg når det gjelder kaffekoppen. Så det punkt 3. Det få plasser jeg får så mye tillit til andre som over kaffekoppen. Så hvis mange av oss deler den med mange andre, så kan vi få flere medlemmer og flere stemmer. For jeg tror, skal vi vinne valget i 2015 og 2017, så det ikke jeg som vinner valget, det vi som vinner valget. Og vi mange, og vi skal bli flere, og jeg gleder meg til å være lagleder. Takk for tilliten. Jeg ser frem til å jobbe sammen med dere.
Gratulerer så mycket.